Halla folkens, Simen eller Ponderen her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så tenkte jeg faktisk at jeg skulle filme min 17. mai. Jeg har egentlig aldri laget noen sånn 17. mai-video, og det det egentlig en enkel grunn til. Grunnen til det at jeg gjør vanligvis ikke så stort på 17. mai, men det lille jeg gjør kan jeg jo filme, tenkte jeg. Jeg har ikke fått vane å gå i tog og sånn, jeg har jo ikke unger, så jeg pleier ikke å gå i tog, men jeg pleier alltid å finne på noe med familien min. Det skal jeg jo gjøre i dag. Og jeg pleier å streame på kvelden. Det skal jeg også gjøre i dag. Så bli med på 17. mai-dagen min, så får vi se hva vi finner på. Men det første jeg gjør, det selvfølgelig å henge ut flagget. Da har jeg flagg her. Sånn. Der har jeg fått hengt opp flagget, og som dere ser, det blæser en del ut i dag. Det fin sol, men det mye vind, altså. Gratulerer med dagen her, folkens. En annen ting jeg pleier å gjøre 17. mai, det jo også å ta et bilde på Instagram. Det sånn fast tradisjon. Alltid et sånn gratulerer med dagen-bilde på Instagram. Jeg pleier å ta det stående, men i dag tenkte jeg skulle ta det sittende. Et sånn bolflagg på hver side, og så holder jeg et flagg sånn eller noe sånt da. Vi prøver å ta bildet da, skal vi se her. Den satser jeg på her fin, ja. Der har vi fått lagt inn bildet på PC-en. Det har vært greit at dette Instagram, det veldig kroppene på Instagram, ser det. Det har vært mye mindre, men jeg får jo med to norske flagger og meg i dress og greier her. Så dette bildet der godkjenner vi som årets 17. mai-bilde. Det faktisk ikke sikkert alle visste det. Men du kan helt fint laste opp bilder fra PC-en på Instagram hvis du logger inn på Instagram.com. Jeg laster opp det bildet her nå, så endrer jeg sted. Du må jo representere løten, og så skal jeg legge en norsk flagg. Men da bildet ute på Instagram, hvertfall folkens. Ta så følg meg på Insta. Ta og gjør det. En annen ting jeg driver med er faktisk at jeg driver og ser på NMP LOL. Hun Malena der, hun jo norsk. Hun fra Bergen. Så det litt artig å se på en amerikaner da. Feile nasjonaldagen i Norge. Så jeg sitter og koser meg med streamen om senere, mens jeg venter på å bli hentet. Nå kommer hun faktisk å hente meg en halvtime før jeg trodde hun skulle. Men det greit nok det. Så skal jeg bare hente det vi skal ha med her. Og det jeg enkelt og greit skal ha med i dag, det jo 17. mai. Så da blir det pølser. Kjører da, så det samme hotdog som på grillvideoen. Og så skal jeg ha med pølsebrød. Og så tar jeg med, for det var jo på potetsalat over fra grillingen sist. Jeg bare tar med i tilfellet noen andre har lyst på potetsalat. Men ikke så funker det faktisk med potetsalat på pølser i pølsebrød, altså. Det faktisk godt, da. Her også da, har jeg litt liten en til etterpå, til streamen i kveld. Selvfølgelig, kjøpt inn champagne. Og her, nå blir jeg hentet. Ta selveste Ponderen-bussen her, altså. Med Twitch-reklame og flagg, Norges flagg på... God kveld! Gratulerer med dagen! Lykke måned! Da vi fremme oppe i skobygda her, med flagg og greier ute også. Var det varen? Her har vi to av onkelungene mine. Det en Jakob og Morten. Har dere hatt en fin 17. mai? Ja! Gleder dere til å grille? Ja! Det blir trivelig, det. Ja! Det er en fin! Var det varen? Der har vi Håkon. Det er en fin! Så har fatteren pyntet til 17. mai grillhjørnet her også. Der har vi Ellen nå. Var det varen? 17. mai antrekk er på. Det Bolleland. Og her driver du og grilles. Og Kari har fått på seg det peneste du kan ta på deg på 17. mai, nemlig Ponderen genser. Så her det Espa og Ponderen representert i dag. Ja. Klart vi skal ha det. Da blir det pølser og burger og kyllingvinger og dette der for noen type burger dette var. Vi har sløydere med ost og bacon. Ja. Sløyder. Hjemmelaget potetsalat og... Ja, du fornøyd med været? Det blæst, det kaldt, men... Ja, været er kaldt. Kald vind, det helt på det rene, ellers så jo... Sola er fin, men... Sol. Sola kan du ikke klage på. Nå det 12 grader i skyggen, men fryktelig sur vind. Ikke bra. Har du fått noen russkort i dag, Anna? Ja. Mange? Jeg har ikke fått noen, jeg fikk 5 grader. Det urettferdig at vi ikke har fått, da. Altid. Dette det han som har tegnet. Så hvis dere ikke trenger noen kunstner til å tegne malerier og slik, så... Jeg synes det... Gryteløse. Var det nasene du tenkte på, eller? Ja, er det jeg som har stått modell? Det Ponderen-nasene. Ponderen-nasene, da.
Da har jeg kommet over at fatteren har Fanta Exotic her uten sukker, kjøpt i Sverige. Nå har jeg ikke vært i Sverige på et halvt år, men Fanta Exotic var favorittbrusen min da jeg var mindre. Men jeg har sluttet å drikke den fordi det så fryktelig mye sukker igjen. Men nå har de jo kommet med sukkerfri variant da. Så nå tenkte jeg skulle ta en rask smakstest på den mens de andre et, og si hva jeg syns. Er den like god uten sukker, må du tro? Bare. Ja, den er bære egentlig, men han hadde samme god smaken i hvert fall. Så den er bedre uten sukker. Ja, den har fått en terningkast 6, den til å være Fanta Exotic da. For han var bære enn den med sukker. Synes jeg ikke er glad i den med sukker, ta prøv den her da. Men minuset er, du får den kun i Sverige. Han er ikke salg i Norge enda dessverre. Her er kaka mutteren har laget, nå skal vi snart ete kake. Og så var det noen rykter om noe softis på løten nå, så det skal stappes innpå, men det er sånn det er på 17. mai. Da skal du være mett, altså. Der er det katta. Hei. Hei. Hva er den heter for noe? Mjøvrits? Mjøvrits. Går du hilse på videoen? Du har fått olje på halen, da. Har du ikke malet det? Nei. Med banan inni, det er godt da, vet du. Banan. Banan i kaka er godt. Banan inni. Den var god den. Mutteren lager gode sukkerbrød fra bånden av, og det blir godt. For det er mais, vet du. Da er de nøgd. Ja, er det klare til å kjøre på denne bussen, ja? Ja da! Er det noen som skal ha softies her, da? Ja! Og nå er det i hvert fall varmt, ikke kaldt! Ja, det er litt varmere inni her. Hurra! Ser på flagget at det ble så godt, da. Kjører vi gjennom Løten sentrum her da, med bussen. Det er mye flagg og greier oppe. Der har vi overfratt. Der er det ikke så mye folk, men litt spent på om det er litt folk på Mona Lisa nå her, for nå er det liksom ordentlig middagstid da. Det er noen ute. Det ble så fælt i dag, vet du, men det er sikkert tråka mett inne, tenker jeg. Midlertidig stengt. Da er det stengt. Får du til å fylle på? Skal fatteren fylle på bussen her, og så er det faen meg midlertidig stengt. Film på pumpa. Midlertidig stengt, ja. Da blir det vanskelig å fylle. Så er mutteren inn og kjøper softies, da. På 7-11 på Løten. Fant en tøff sykkel utenfor her, da. Mett i flagg på tuborgkasse. Det er fint, det. Har den største ungen fått is? Yes! Så da er han fornøyd. Dagen er redd. Is og diesel. Har det gått med is, ja? Ja. Ha det bra, da. Takk for skjussen. Talas vi. Da reser bussen for denne gang. Ha det bra. Ha det. Og da er det vel klart for streaming, da? Ja. Det er meg og Mutsa, og så er Rebecca. Så da skal vi streame og kose oss. Nå er vi klokka, ja, hun nærmer seg 8, så da får jeg starte rundt 8-tida, tenker jeg. Blir bra da. Vi har streamet en halvtimes tid, og nå er det på tide å åpne champagnen her, som jeg teaset meg tidligere i videoen. Så da tenkte jeg vi skal gjøre nå, og så runder vi av videoen etter det, for nå får vi besøk, ta flere stykker, og det blir bare fyll og fanter utover. Så følg med på Twitch, folkens, hvis jeg ikke vil gå glipp av sånne streamer som dette her, for nå skal vi streame der utover kvelden, altså. Fane. Der kom den. Den er fin, den. Ok, nei, da skal vi ta en smakstest av champagnen, da. Ja, det er den samme, altså. Jeg har testet litt forskjellig champagne på 17. mai på bursdag og sånn. Det er kun da jeg drekk champagne, egentlig. Og det har jo kommet frem til at jeg synes Mollingeren er innenfor, altså. Nei, men da tenker jeg runder av videoen her. Følg meg gjerne på Twitch her, for der streamer jeg nå som sagt hele kvelden, men det har jeg jo allerede gjort når dere ser denne videoen her. Ok, folkens, tusen takk for at dere så på videoen. Legg gjerne igjen en like hvis dere likte den.
Hvit er det, altså. Og gratulerer med dagen, da.